Hei, god morgen. Jeg skal prøve å spille inn en kort video om hvordan man løser en sånn andre grads funksjon. Oppgave i ENP. Disse har blitt gitt i eksamen de siste årene av en eller annen grunn. I standard lineære funksjonene av at det bytter ut med dette. Her har vi en funksjon som er minus 2x i annen. Nei, minus x i annen pluss 2x pluss 3. Og så skal vi lage en verditabell, den ser sånn ut. Og så skal vi tegne grafen etterpå for hånd, da. Så får dette del 1. Denne her er rett og slett litt komplisert. Men hvis man er litt trenet til dette, så ser man at når det er minus x i annen, så får man en funksjon som skal se sånn ut, og så det kommer til å bli en sånn sure munn, som man kaller det. Men først må vi altså regne ut hver og en av disse her verdiene, for at vi skal kunne tegne grafen ordentlig, og vi skal rett og slett ta oss tid til det, vise hvordan man gjør det. Det vi gjør er at vi setter inn verdien, sant? Her er x-verdien minus 2, og da skal vi putte inn minus 2, sant? Der det står x. Og så skal vi regne ut, sant, hva blir svaret, og det svaret er da, sant, y-verdien, eller f av x-verdien. Så vi begynner ikke med minus 1, men med minus 2. Så da får vi minus, minus 2 i annen. Og denne her er litt komplisert, rett og slett. Skal man være litt trenet i algebra for å få det til. Nå skal vi x i stedet for minus 2, og det skulle jeg ikke gjøre. 2 ganget med minus 2. Ja, krøkket og skrøtt, sånn. Og dette her, det blir altså, den første biten her, det blir, sant, minus 2 ganger minus 2, det blir pluss 4. Så vi får minus pluss 4, som jo er minus. Og så blir det det neste leddet her, sant, som er 2 ganger minus 2, det blir minus 4. Og så pluss 3, og det skulle bli minus 8 pluss 3, det er lik minus 5. Olala, for en utregning. Men sånn er det altså, det har blitt gitt de siste årene, så det må vi bare øve oss litt på. Neste blir da f av minus 1, og det samme opplegget. I stedet for x, så putter jeg inn minus 1. Så vi får minus minus 1 i annen, og så blir det pluss 2 ganget med minus 1, og så pluss 3 til slutt. Og det er samme opplegget, minus ganger minus gir pluss, så vi får minus pluss, det blir minus 1, og så får vi 2 ganger minus 1, det blir minus 2, pluss 3, vi er gjennom en 0 her. Og det skal inn der. Og så kjører vi på litt f av 0. Den kommer til å bue et eller annet sted, sant? Og så får vi minus 0 i annen, det blir jo 0. Og så blir det pluss 2 ganger 0. Det blir også 0. Og så pluss 3. Det blir jo, sant, begge de to leddene her er jo, sant, et eller annet ganger 0. Så vi får enda bare med fastleddet. Det blir 3. Skal inn der. Og så er det, må jeg ta en utregning til. F av 1, og det blir da, sant, minus 1 i annen, pluss 2 ganget med 1, og så pluss 3. Og her får vi da, sant, her er det litt annerledes, fordi her har vi pluss 1 ganger pluss 1. Så egentlig, denne her bør jeg skrive til parentes her også da. Sant. 1 ganget med 1 blir 1, og så står det minus foran. Så det blir minus 1. Og så her får vi 2 ganger pluss 1, og det blir jo da pluss 2 denne gang, og så pluss 3. Så her ender vi med minus 1 pluss 2 pluss 3, det blir pluss 4 som skal inn her. Sånn, og så kan jeg bare fylle inn disse, og du kan gjøre utregningen for å sjekke at det funker. Men sånn er det med disse andre gradsfunksjonene, du vil alltid få en sånn, altså det vil være en bue da, sant, en parabel. Og det ender vi med her også. Og nå skal vi tegne den. Det er liksom B-oppgaven. Og da har du penn og papir foran deg, og forhåpentligvis kanskje også en linjal. Det har ikke jeg, så her blir det en litt sånn krøkkete greie, og den ser da sånn. Og så skal vi, sant, opp til på y-aksen, så begynner vi da, sant, på minus 5, og så går vi opp til pluss 4, så vi må ha en del verdier. La oss si sånn da. Og det er en del av oppgaven, sant, å øve seg på. Og sånn får jeg dette til å se sånn noenlunde ut. Hvis vi da får 1, 2, 3,
4, ja ok, det gikk akkurat 1, 2, 3, 4 og nedover så må vi ned til minus 5 minus 3, minus 4, minus 5 sånn. Da ble det en litt lang video, men ok, vi tar oss tid til det her. Og så er det 1, 2, 3 og videre. Og egentlig så skal vi jo helt opp til 4. Der. Vi ser det på verditabellen. Vi begynner på minus 2 og så opp til 4. Sånn, så får vi minus 1 og minus 2. Og da har vi alle punktene våre. Minus 2, minus 5. Minus 2, minus 5. Her nede har vi et punkt. Og så er det minus 1 og 0. Der er neste punkt. Og så er det 0 og 3. Der. Og så får vi det som da er topppunktet i vår graf. Sånn. Og sånn. Og 4 minus 5. Sant? 4 skal vi ned på minus 5. Voilà. Sånn. Og da går det an å, ja, sånn, her oppe, folkens, så får den alltid en bue. Dette blir ikke liksom rette streker når det er andre gradsfunksjoner. Så den blir altså seende sånn ut. Omtrentlig da. Ja, sånn noenlunde fornøyd med den. Dette er bra nok det, på del 1. Det blir en skisse over andre gradsfunksjonen. Så da er vi i mål med den. Det er ikke helt enkelt, men til å leve med.